Havnebyen Oslo lå egentlig under Ekebergåsen, men da den i 1624 ble herjet av brann, bestemte Kristian den 4. At det skulle flyttes. Der skal byen ligge, bak Akershus slott, for at det til alle tider kunne forsvares av borgens mektige kanoner. Den ideelle havnen skal være beskyttet mot sjøgang, den skal være isfri og uten tidevann. Innseilingen må være enkel, store skip må kunne fortøye direkte til kaier med moderne utstyr, og fremfor alt må havneavgiftene være lave. Til tross for sin nordlige beliggenhet oppfyller Oslo alle disse betingelser, samtidig som gode veier og jernbaner knytter Norges innland og naboland til byens 12 kilometer lange kaianlegg. Fra første stund har Akershus stengt utsikten mot sjøen, og svekker derfor borgernes følelse for byens havn, som er dens hjerte. Så gatebildet gir lite inntrykk av at byen skylder havnen sin vekst og oppdrift, og er årsaken til en stilling som Nordens største sjøfartsby. Og uten sin havn ville Oslo hverken blitt landets hovedstad, eller dets økonomiske og administrative midtpunkt. På toppen av Kornsiloen har tollvesenet inntatt havnens fineste utkikkspunkt, og intet fartøy slipper inn uten å bli jaktet og rapportert. Intet får komme i land før tollen har vært ombord og gransket skipspapirer, varefortegnelser, proviantliste, sunnhetspass og mannskapsliste. Dessuten skal lukene forseiles til arbeidstidens begynnelse. Ingenting får losses uten tollvesenets overoppsyn. En syvende del av Norges eksport og halvdelen av landets import ble ekspedert over Oslo havn i 1947. Det vil si varer for vel 2 milliarder kroner. Dessuten kommer en ganske stor transithandel i tillegg. Oslo Bryggarbeiderforening er en egenartet organisasjon. Den bestemmer 800 medlemmers daglige arbeidsplass, og lønner dem på vegne av byens skipsredere og speditører efter det økonomiske tørnsystem. Foreningens statistikk over all inntekt avgjør for hver dag hvor medlemmene skal virke. Ingen får lettere eller bedre betalt arbeid enn andre, og alle har lik årsinntekt. De eldre får være på land eller ved vinsjene, de yngre eller sterke får ta løftet i lasterommene. De arbeider sammen og for hverandre. Staten våker over sine rettigheter, så ingen tollpliktige varer blir tatt i land uten å komme på importørens regning. Og selv om en vare er tollfri, er det ikke sikkert at den er fri for avgifter. Det intime samarbeid mellom Norges statsbaner og Oslo havnevesen krever en årlig utskiftning av 60 000 godsvogner. Inte sted i landet kan skibene komme så langt inn i fruktbare og tettbefolkede distrikter. Halvdelen av landets befolkning er innenfor 4 timers reise fra havnen, og byen ligger godt til rette for transithandel til våre naboland. Thank you.
En av Oslo Havnefogets viktigste oppgaver er å avvikle den skandinaviske skipstrafikk til vår fordel. Konkurransen med Københavns og Göteborgs havner er skarp. Det anløpssted som har de laveste avgifter og det beste utstyr vinner. Et stort fartøy som skal losse og reparere kan i enkelte tilfeller skaffe byen en omsetning på over 100 000 kroner. Konstruksjonen av kajanlegg krever grundige forberedelser av havnevesenets ingeniører. Og utførelsen av deres planer faller for en stor del på dykkerne. Både nybygging og vedlikehold vanskeliggjøres fordi sjøbunnen i Oslobassenget for det meste består av bunnløst mudder. Og det må derfor utvises forsiktighet for å hindre kajen fra å gli ut. Tolv meter under vannet støpes en bombkake av sement på peletopper som er kilet ned i mudderet, og ovenpå dette fundament senkes 30 tons blokker på plass. Bare på de færreste steder kan kaien bygges rett på fjellbunnen. Men selv med denne fordelen fra naturens hånd kreves betydelige undervannsarbeider for å skaffe støtte for betongpilarene. Men når en kai først er ferdig, er det meningen at den skal kunne tåle tung slitasje i årtier fremover. Oslo Havnestyre teller byens beste menn blant sine medlemmer. De er ansvarlige for en stor del av hovedstadens trivsel, fordi havnen har slik bred plass i dens økonomiske liv. Derfor deltar representanter for både de private og kommunale interesser, og byens ordfører er alltid styrets formann med havnefogden og finansrådmannen som sine nærmeste medarbeidere. En veladministrert havn må alltid ligge foran sin tid. De krav som fremtiden vil stille til den skal imøteses mange år i forveien. Til tross for at et kajanlegg alltid har vært kostbart, har Oslo havnevesen bestandig vært økonomisk selvstendig, og det har aldri kostet byens borgere en eneste øre i skatt. Et 100 tonn korn i timen suger siloens kraftige vakuumanlegg fra fartøyenes lasterom og tømmer det i sitt indre. Siloen rommer 25 000 tonn korn, et kvantum som dekker Stor-Oslos behov i et halvt år.
I motsetning til de fleste mellom-europeiske sjøfartsbyer finnes ikke havnekvarter i Oslo. Kaiene går rett over i byens sentrum, og det er et godt tegn på hovedstadens høye sosiale nivå. Byen mangler imidlertid et ansikt mot sjøen, og myndighetene arbeider med planer om en strandpromenade ved Frognerkilen, så borgerne kan få nyte bystranden i et vakrere utseende enn den frembyr i dag. Direkte og indirekte beskjeftiger havnen mange tusen mennesker. Den er et barometer for konjunkturene på verdensmarkedet. En svingning merkes straks på økende eller minskende anløp. Oslo havn er fullt på høyde til å møte tidens krav. 95 moderne kraner, løfter, kork fra Portugal, papir til Australien, jern fra Amerika, trehull til Kanarieøyene, kull fra Belgien, fyrstikker til England, asfalt fra Albanien og vin fra Spanien. På denne verdens kjente sjømannsskole utdanner Oslo offiserene som skal føre byens mektige handelsflåte ut på jordklodens syv oseaner for å formidle nasjonenes handel og bringe vårt land anseelse og valuta. Unanimiter et konstanter. Oslo, vær enig og standhaftig.